Der er Nyvang for Astrid Berge, og bra start av Mæland. Kommer for Brandtheim, og det Nyvang. Det Gud bra å sende som her i fremdelen. Av fire er gitt igjen også av denne plassen her da. Av tre av den er sitt lovende. Gud bra å sende kommer til passering da på 35-78 her da. 32 bak her, gjør det opp til. Karoline Breivik som har blitt kjørt av Mæland her inne i alternativen der Mæland kommer seg ut rett foran Karoline Breivik. Karoline Breivik inn på 33-7, og det er åpne. Ok, da...